Hvordan var det å sykle over fjellet med Ole Edvard? Det var kjempegøy. Fy søren, jeg er så imponert. Vi kjørte ned mot 3 timer og 30, og det er jo utrolig fort. Så jeg har aldri hatt med en debutant som har syklet så fort noen gang, og vi har hatt en suveren dag. Også fordi at vi fikk med oss Ole Kristian Silseth, som en Birken-spesialist. Men han har imponert meg veldig. Han er jo ikke sliten en gang, vet du. Så det er jo helt fantastisk. Jeg er skikkelig imponert. Hvorfor ville du ha med han? Du, han en stor musiker, en stor artist. Kanskje en av de fremste vi har på verdensbasis innenfor sitt fag. Trompet så han jo i verdenstoppen, og det jeg veldig imponert av. Han har jobbet med Olympiatoppen. Tanker, kultur, prestasjon, og jeg har blitt kjent med han veldig godt via det. Vi har hatt noen jobber sammen, og så viste det seg oppi alt sammen at han var jo veldig sykkelinteressert. Han syntes at det var kjempestas. Og da har vi hatt en del ture på landevei sammen, for han jo veldig bra form. Og så kom jeg opp på den ideen at hva om du ble med meg og syklet Birken? Det hadde du klart, liksom. Og fra han bestemte seg for å være med på Birken for en måned siden, så har han trent mye mer selvfølgelig i skaven. Og kjører da på 3 timer og 30 da, og det er så fort alt, og det er nesten vanskelig å beskrive, altså. Det som kommer nå i morgen på søndag, det tror jeg blir et veldig, veldig flott program med først og fremst med Ole Edvard Antonsen og mange andre som skal være med å prege programmet. Tusen takk.